fortelle? Ja. Ja, her er du skjønne lille trampegutt. Han liker ikke så godt å bli holdt. Ro deg. Emilie. Ja da. Nå filmer jeg. Nei, ikke spis på den. Gullet mitt. Ikke spise. Nei, det er pappa sin sykkel. Skal du ha en rosin? Hva ligger? Tappe. Han bjeffer, skjønner du. Se, kan du ha en rosin? Ja. Ikke spise på pappa. Ikke spise på den. Nei. Beinet mitt søver fort. Ta den. Vil du stå på filmen? Jeg filmer han. Han er veldig glad i sykkelhjul til pappa. Du kan punktere det hjulet, Trampe. Hvem skal filme? Slapp av det. Du må mange kort filmer. Jeg filmer nå, altså. Ja, det er bra med en gang oppover. Kom her, Trampe. Vil ikke du ha et stort bur?